Altfor ofte får vi eksempel på at kommunene ikke har råd til å gi eldre den omsorg de har behov for og burde ha krav på. FRP har i alle år vært tydelig på at eldre pleietrengende skal sikres et godt tilbud, uavhengig av om kommunen har råd eller ikke. Med FRP i regjering har nå det historiske skjedd. At det blir innført en prøveordning med statlig finansiert eldreomsorg fra neste år. Dette er et tydelig bevis på FRP sitt gjennomslag i regjering. FRP sine lokalpolitikere vil kjempe for å gi en verdig omsorg til de som trenger det, uavhengig av kommuneøkonomi, og våre lokalpolitikere vil sørge for at din kommune søker om å være med i ordningen. Om du er enig med oss i FRP om at de eldre pleietrengende skal ha et godt tilbud uansett kommuneøkonomi, så har du muligheten den 14. september å bruke vår stemmeseddel